Da er det brudd i Oslo kommune. Oppgjøret går nå til mekling, som begynner 2. mai. I meklingen vil Unio jobbe for økt lønn for deg og din kompetanse. Oslo kommune er avhengig av deg for å drive gode og effektive tjenester av høy kvalitet. Vi vil jobbe for å oppnå et godt resultat for deg i meklingen.